Men fortellingen om Peder Pors er ikke bare latterliggjørelsen av antikkens heltedikt, den er også en frodig folkelivsskildring med alle håndene løyer, og samtidig er den en satire over det dansk-norske samfunn og en tildels bitende kritikk av det. Peder Pors, som utkom i 1720, handler om en kremmer fra Kalundborg på Sjælland, som skal besøke sin forlovede i Århus. Han og hans mannskap kommer ut i storm og havarerer på den lille øya Anholt i Kattegat. Peder Pors og hans folk kastes opp på stranden, og Anholt-beboerne bemektiger seg skipskistene og betrakter deres innhold med stor tilfredshet. Jeg taler om en mann hvis skjebne og bedrifter hør billig tegnes an blant alle folkeskrifter. Jeg sjunger om en helt, den store Peder Pors, som tok en reise for fra Kalundborg til Ås. Sig, giftig avin, sig, vanartige gudinne, hva deg beveget har. Hvor kom det deg i sinne så hardt at plage og forfølge sådan mann som neppe var bekjent i eget fødeland? Hva har oppirret deg? Hva har vært årsak givet en slik uskyldig mann at strebe efter livet? Da Peder Pors og hans mannskap er strandet, kommer folk fra stedet og forteller at øya heter Anholt, hvor man i gamle dager var slemme. Nå derimot man ser den bedres dag for dag, hver lever kristelig og nærer seg av rak. Anholt-bonden skildrer med livaktighet, egennytten og innbilskheten hos øyas autoriteter som fogden, presten og deinen. Og samtidig ser det ut som om han stjeler pengepungen til Peder Pors, som ligger hjelpeløs på stranden. Da Holberg hendler scenen for Peder Pors til Anholt, den lille øya i Kattegat, klaget eieren, geheimarkivar Fredrik Rostgaard, over at den anonyme dikter latterliggjorde og neddraget Anholts beboere, særlig når han påstod at de lever kristelig og nærer seg ved vrak. Rostgaard ville ha boken forbudt og brent av bøddel, men han tapte saken. Rådet fant at Peder Pors ikke bestod av annet enn lutter skjemt. Den kunne ikke gjøre en katt for tre, og kongen, Fredrik den fjerde, moret seg kostelig. Det var Peder Pors denne eventyrlige fortelling på vers med hele 6249 verselinjer som ble utgangspunktet for Holbergs satiriske produksjon. Her jeg bekjenne må, og kan det ikke dølge, helst som jeg gjerne vil den rene sannhet følge, at denne store mann òg hadde noen feil. Jeg ønsker hver poet seg dette som et speil for øyne sette må, og under tiden vise hva feil der finnes òg hos dem de ville prise i deres vers og sang. Alt hva jeg sige kan for denne store helt, er at i fremmed land er ingen større sorg enn miste sine penger.